Hei, det ser jeg meg ikke noe surr i det, men jeg har drittlys på rommet, ellers så er det webkamin. Jeg vet da faen noe som går til med enten noe lys, nei, lyset på rommet eller cammen. Det beklager jeg, så heretter så skal jeg filme videoene på badet. Jeg kommer snart til å ha sminkevideo, men det blir ikke riktig enda, fordi jeg får ikke gått inn på badet og gjort noe. Men jeg kan prøve å gjøre det i morgen etter skolen. Kom. Hei!